kostymefest. Det så ut som om jeg hadde vokst ut en penis mellom benene mine. Hvorfor sitter du så stramt oppe i lufta? Fordi at dere sier ikke si det! Gråte. Det første Christian sier er Du sitter langt oppe i glufsa! Glufsa! Vet du hva? Reis til. Dritsur! Ikke smell, ikke smell det der, ikke smell det, ikke smell det der. Kjente å få mer og mer mental breakdown, og den der indre kostymedemonen i meg bare begynner å komme, komme. Jeg tenker, Karoline, ro deg ned. Hva gjør hun? Karoline er ikke fornøyd med kostymet sitt. Og når Christian ikke viser forståelse for at det er veldig disturbing, så går jeg full demon mode. Veldig off-brand. Du skulle jo bare valgt djevelkostyme, Karoline. Nei! Slutt å skrik. Han kom ut i en jævla sånn body som ser ut som en mikropenis. Sant? Var skikkelig insecure, bare sånn, åh, shit, ikke sant? Ser helt gæren ut. Hva kan du si, Christian? Hvorfor stiger glyftet de så langt ut? Ja, han kalte min mitt helligste sted for en glufse. Karo, du må slutte å spørre, da. Nei! Nå er jeg så sint på deg. For det? Fordi du kalte det for en glufse. Ok, pøss, da. Glufse er jo ikke riktig ord, men sier jo slufse. Ja, slufse. Ja, det, ikke sant? Du klarer ikke å få det rett. Slufse eller glufse, det funker. Glufse, det høres verre ut. Ja. Aldri sier glufse til meg igjen. Jo, men det er sånne ting som gjør det, sånne kommentarer som glufse. Det var bare tull. Kan jeg viske noe? Sånn. Det går bra. Jeg hater noe, bare ikke rart for meg. Jeg tenker jeg skal være litt morsom og prøve å ise stemningen, men det ender med at jeg raper henne i øret, og det var også tydeligvis helt outrageous, da. Jeg hater rap! Du vet at jeg hater rap! Du raper meg i øret! Du, takk, Karoline. Unnskyld. Du vet, da vet du veldig godt at jeg liker å bli rapet. Ja, unnskyld, men ikke lage noe big fucking deal out of it, ok? Don't make a fucking big deal. Ikke rap meg i øret, da. And now you are drunk, and you can't control your feelings. Because you love me. Love me. And I'm the fucking world's greatest. And I'm the world's greatest. I'm the star up in the sky. I'm the mountain peak up high. Yeah, I made it. I'm the world's greatest. Jeg lagde ikke. Christian! Jeg lagde bare lyden. Fuck you, seriøst! Det er så jævlig rude! Åh! Det er Karoline, jeg klarer ikke det her. Det er vanskelig for meg. Christian gjør det kun for å provosere meg. Jeg vet han gjør det. Fordi han vil at alle andre skal se hvor sint jeg kan bli. Så jeg er sånn, hvorfor vil du se det? Det er ikke gøy. Nå er det en helt ny sesong av X on the Beach som du kan strømme på Discovery Plus. Og du kan se meg og mine syke påfunn. Og følg på mye crazy stuff fra meg. Trykk her, inn og kikke. Woo! Jeg måtte bare. Takk!